Kurt brukte flere dager på å ståsuke skogen. Han ble lei av å si bare skog og skog, så han kom til. Det kanskje dumt å bruke så mye tid å støvsuge på et sted hvor det ikke folk. Jeg vil støvsuge på steder hvor jeg blir lagt mer til. Så tar han trykken til bilen. Er det ikke det? Du forstyrrer folk, og dessuten har Norge et ganske rent land fra før. Så det du gjør tullete og helt uutvendig. Men jeg trodde bare at jeg skulle... Ikke si noe mer! Forresten så har jeg tatt med en doktor som skal finne ut om du gal eller ikke. Jeg tror nemlig at du ravende gal. Nei! Nei! Hjelp meg! Hjelp! Hjelp meg! Nei! Hjelp meg! Du ferdig! Du dårlig! Og så må Kurt sitte i flere timer i et helt hvit rum, mens en doktor stiller ham spørsmål for å finne ut om han gal eller ikke. Vær så god. Er dette en firkant eller runding? Dette en runding. Det klarte du bra. Men hva med dette? Det en hest eller en ku? Dette en hest. Godt. Godt. Jeg har funnet ut at du ikke gal. Men ganske frisk og fin. Takk. Ja. Men hvorfor støvsuger du byen og skogen hvis du ikke gal? Jeg vil gjøre noe bra. Noe som blir lagt merke til, og som folk synes viktig. Kan du ikke gjøre noe annet? Det må ha med støv å gjøre, for det har en spåkone sagt. Spåkone? Du må ikke tro på spåkone. Hun var sjån fra TV og press. Ja, så. Men hva gjorde du før du begynte å støvsuge verden? Jeg kjørte truck. Du kjørte truck, ikke det viktig da? Synes du det viktig? Tja, det kanskje ikke like viktig som å være doktor, men det viktig nok. Noen må kjøre truck også. Alle kan ikke være doktor. Jeg vil heller være doktor enn å kjøre truck. Men aller helst vil jeg støvsuge verden. Skal du ikke bare lov til å støvsuge dine egne ting. Planen min har gått i vasken. Nå skal jeg hjemover. Familien til Kurt spiser middag sammen. Kurt forteller dem hva han har lyst til å gjøre.
Det er det. Verden så stor, og jeg ganske liten. Jeg trenger hjelp fra dere. Vil noen hjelpe meg med å støvsuge verden? Jeg må nok jobbe. Unnskyld, Kurt. Jeg har dessverre heller ikke tid. Jeg skal ha matteprøve noen dager. Matteprøve? Her snakker jeg om å redde verden, og du sier at du har matteprøve? Matematikk redder ikke verden. Det har jeg aldri hørt. Jeg har ingen planer om å redde verden. Og med du, Bruce Kurt? Jeg kan heller ikke. Det kommer en ny blues i neste uke, og den har jeg ventet på i flere måneder. En ny blues? Tja. Det det verste jeg har hørt. Men jeg tror den temmelig god. Nå det bare deg igjen, Brun. Ja. Jeg føler ikke at det min skyld at verden så full av støv og shit. Men hvis det greit for dere, kan jeg godt ta fri fra barnehagen og støvsukke en stund. Takk, Bud. Jeg så glad i deg. Og vi gjør ikke så mye viktig i barnehagen. Vi bare leker og tuller hele dagen, og jeg går ikke slipp av så mye hvis jeg støvsukker litt. Du pappa sin gutt, Bud. Det du alltid vært. Det.